Mens den norske befolkningen ble helseeksperter gjennom pandemien, så har vi nå fått et folk som er blitt energieksperter. Og det er bra at politikerne har gitt kraftutbygging og vindmøller mye oppmerksomhet. Men ingen ledninger eller vindmøller står ferdig i 2030. Og det er jo målene i 2030 vi er litt opptatt av å nå akkurat nå. Og man når altså da ikke klimamålene uten at byggenæringen får ut hele sitt potensiale. Og på energi, som Katarina også viser, så er potensialet veldig stort. Vi gjør og kan gjøre mye selv, men vi er også avhengig av, som også NVE blant annet sier i sin egen energirapport, vi trenger ny politikk og økonomiske virkemidler for å klare å komme helt i mål. For klimakrisen, den er faktisk mye større enn energikrisen. Kommunaldepartementet har det overordnede ansvar for bygg- og eiendomsnæringen, og blir jo av vår næring ansett som kanskje et av de viktigste samarbeidsdepartementene i mangfoldet av departementer. Det er tøffe tider i næringslivet, men også litt i politikken. Men vi skal høre fra en som har vært ute en vinternatt før. Hun har faktisk drevet med reindrift, så da regner jeg med at det har vært litt kaldt av og til. Men hun har også jobbet som rettstolk, faktisk, så jeg håper hun tolker også våre budskap på en veldig klok og god måte. Vi er uansett spent på å høre hvilke virkemidler regjeringen har på blokka for å sikre en energieffektiv næring. Vær så god, statssekretær Nancy Charlotte Porsanger Anti, scenen er din. De har enda ikke funnet sånn tolkeutstyr som passer på kjole, så det må vi få fikset på. Kjære alle sammen, tusen takk for invitasjonen til å komme til byggenæringen sin klimakonferanse. Og jeg har jo da blitt bedt om å snakke om regjeringen sin plan for en klimasmart og en mer energieffektiv bygg- og anleggsnæring. Men da med energikriser og klimakriser som bakteppe. Vi er jo inne i krevende tider nå. Vi har økende priser, vi har høyere rente, og så har vi mindre forutsigbarhet. Og byggekostnadene er på et langt høyere nivå enn det vi har vært vant til. Jeg leste nylig på bygg.no at hele næringen melder fra om ordrenedgang og fallende framtidstro. Og at mange opplever situasjonen som utfordrende, så det har jeg stor forståelse for. Samtidig så må vi gjennom det grønne skiftet. Og byggenæringen er en veldig viktig del av det her. Og det vet jeg at dere er opptatt av. Regjeringen har høye ambisjoner. Vi har hørt om det tidligere i dag. Og vi arbeider med å omstille hele økonomien for at Norge skal bli det vi kaller for et lavutslippssamfunn. Klima og natur skal være rammet rundt all politikk. Og regjeringen har lagt frem en klimastatus og klimaplan i lag med statsbudsjettet for 2023. Og dette er nybrottsarbeid i norsk klimapolitikk, fordi årlige planer vil øke forutsigbarheten om det om vi når målene, og da gir oss også muligheter til å justere kursen underveis hvis vi må det. Vi vet jo at byggenæringen blir ofte kalt for denne 40%-sektoren, og det er jo fordi at globalt så står sektoren for 40% av det totale energibruket, og 40% av den totale materialbruken i verden går til bygg. Og samtidig så står bransjen for 40% av de globale klimagassutslippene. Men i Norge så har vi svært lave utslipp fra energibruk i bygg, og vi er også i en litt annen situasjon der. Men allikevel så er det nødvendig at også byggenæringen kutter utslipp. Det vil bestandig være behov for å bygge nytt. Men hvis vi skal nå de klimamålene som vi har satt, så må vi se på hvordan vi bygger og hva vi bygger. Over halvparten av utslippene som er knyttet til norske bygg, de skriver seg til produksjon og transport og material. Og som Katarina sa her, så står bygg og anlegg for rundt 15% av klimagassutslippene i Norge. Men staten skal lede an. Og som en stor aktør, så skal staten bidra til utvikling av næringen. Så samtidig som vi vil redusere kostnadene, så skal vi redusere klima- og miljøbelastninger fra bygg og eiendom i statlig sivil sektor.
De mest effektive tiltakene, som Raimond også sa i morges, det å bygge mindre. Men derfor så vurderer vi i Kommunal- og distriktsdepartementet hvordan vi i større grad skal kunne bruke statens eksisterende byggmasse videre, og hvordan vi i større grad også kan ombruke byggematerialer. Jamfør det Katarina sa om at byggematerialene faktisk er den største kakebiten i det her. I de tilfellene hvor statlige nybygg er den beste løsningen, så vil vi tidlig vurdere behovene og kostnadseffektive løsninger. For arealeffektive løsninger, det sparer både penger og miljø. Statsbygg, de er aktive og har bidratt blant annet til utvikling av klimavennlige materialer, til sirkulær økonomi, bruk av nye entrepriseformer og utvikling og bruk av teknologi. Det at ambisiøse aktører i næringen går foran og gjennomfører forbildeprosjekter, det er et viktig bidrag i denne utviklingen. Vi ser også at private byggherrer i stadig større grad stiller strenge krav til både miljø og bærekraft i sine kontrakter. Og dette er en veldig positiv utvikling. Aktørene i den norske byggenæringen, de viser både vilje og evne til å ta i bruk nye, smarte løsninger for å møte de utfordringene vi står overfor i det grønne skiftet. De høye byggevareprisene vi ser nå, de gjør det jo også helt rivende nødvendig at vi bruker byggevarene smartere, vi må kaste mindre, og vi må ombruke mer. I Hurdalsplattformen så har regjeringen stadfestet at vi vil tilrettelegge for å redusere utslipp, avfall og miljøpåvirkninger fra byggenæringen, men samtidig med at byggekostnadene skal holdes nede. Vi skal nå de ambisiøse målene vi har satt på klima og bærekraft, men vi skal også sikre økonomisk utvikling, gode livsvilkår og at folk kan bo trygt og godt. Regjeringen har vedtatt endringer i klima- og miljøkravene i byggteknisk forskrift, og det er et sånn viktig første skritt for å redusere klima- og miljøavtrykkene fra bygg. Vi har innført krav om klimagassregnskap ved bygging av større bygg, sånn som boligblokker og næringsbygg. Og det vil gi oss en veldig verdifull innsikt og øke bevisstheten om hva som skal til for å redusere utslippene. I tillegg så henter vi inn kunnskap nå om hvor stor de klimagassutslippene er fra bygging i dag, hvor mye det er mulig å redusere dem, og hvordan byggekostnadene vil bli påvirket av det. Og denne kunnskapen kommer til å være et viktig underlag for å vurdere det å sette klimakrav til bygg. Og så vil jeg samtidig understreke det at de som ser gode lavutslippsløsninger og ønsker å bygge med lavere utslipp, de både kan og bør gjøre det. Vi har også innført krav om at nye bygg skal være tilrettelagt for senere demontering, og at materialene skal kartlegges for ombruk når man gjør tiltak i eksisterende bygg. Og så har vi økt minstekravet til sortering av avfall ved tiltak i nye og eksisterende bygg fra 60% til 70%. Dette er viktige tiltak for å gjøre byggenæringen mer sirkulær. Og vi må endre fra å være bruk og kast, så må vi over til ombruk, gjenvinning og avfallsminimering. Når det gjelder data og informasjon, så er jo dataflyt mellom aktørene det er viktig for å kunne kartlegge hva som er i byggene våre egentlig, og hva som kan brukes om igjen. Regjeringen finansierer det som heter Samordningsrådet for digitalisering, og de jobber med å samordne byggenæringen sine digitaliseringsarbeid og forbedre dataflyten. I det rådet så er det aktører fra et bredt spekter av næringen, og de har satt i gang et pilotprosjekt nå for å stimulere til bedre digital informasjonsflyt, og særlig for byggevarer som har et stort potensial for ombruk. For det er jo en del byggevarer, som for eksempel murstein, som vi ofte snakker om, som krever store mengder energi for å produseres. De er slitesterke og har lang levetid, men det hjelper så lite hvis vi bare bruker den steinen en gang, og så kaster den etter engangsbruk. Så regjeringen ønsker å stimulere til mer ombruk i byggeprosessene av de her byggevarene. Og så har vi nylig fjernet en av barrierene for å øke ombruk. For i nye regler til forskrift om dokumentasjon av byggevarer, som trådde i kraft rett før sommeren, så var det en endring. Og den endringen den åpner for at utbyggere og aktører som videreformidler brukte byggevarer, de kan skaffe den nødvendige dokumentasjonen for bruk av det produktet.
Før så var det sånn at det var den som skulle rive eller demontere et bygg som måtte skaffe den dokumentasjonen. Og dessverre så er det sjeldent veldig lønnsomt å skaffe produktdokumentasjon på brukte byggevarer når man skal demontere et bygg. Så vi mener at den endringen gir et mer fleksibelt regelverk, og som åpner opp for en vekst i markedet for brukte byggevarer. Og når brukte byggevarer kan få et nytt liv i nye bygg, så er det bra for både bunnlinja og for miljøet. Så i sum så er de her endringene, det er noen viktige første skritt som tilrettelegger for videre arbeid med å få en bærekraftig byggenæring. Så regjeringen mener at vi er godt på vei, men det er veldig mye som gjenstår. Og sånne møteplasser som denne klimakonferansen, hvor næringen diskuterer konkrete løsninger for å komme videre, det er veldig nyttige bidrag. Så jeg vil med det takke for invitasjonen til å få snakke om regjeringens arbeid, og for at dere setter det grønne omstillingen på dagsorden, og at dere deler erfaringer og smarte løsninger. Og tusen takk.